Hallo alle sammen, det er Big Avaya her, og velkommen til FIFA 16 og episode 1 av En flamme mot toppen. Yes, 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 dette her nå er den første av to serier av FIFA 16 jeg skal gjøre. Det er på PlayStation 4, yes, det er PlayStation 4 Next Gen denne gangen. Og dette her nå er min Ultimate Team-serie. Webappen er åpnet, så derfor skal første episode være på webappen. Og her handler alt om å sette seg et mål om hva lag jeg skal prøve å få tak i. Og jeg skal snakke litt om reglene og sånt jeg har til denne serien. På grunn av dette her nå er med en rett frem serie. Jeg har ikke lov å kjøpe FIFA Points eller Coins eller noe sånt her nå. Jeg skal spille kamper og sånn, og vil prøve å komme opp i online-divisjoner, prøve å komme med å vinne divisjon 1. Det er hovedmålet, vinne divisjon 1. Og vel, jeg har åpnet litt sånn, jeg har fått mitt startlag og åpnet gratispakkene jeg fikk for å ha spilt i fjor. Her ser du, jeg har blant annet en ganske grei høyre back fra den sør-afrikanske ligaen. Jeg har en Flamini som, yes, jeg fikk han. Jeg startet med en Flamini ditt i FIFA også. I forrige Ultimate Team-serie jeg hadde som ikke ble ferdig. Og jeg kommer nok ikke til å fortsette med han på grunn av det ble dessverre for lite tid til å gjøre han ferdig på før FIFA 16 kom ut som. Altså, det har ikke helt kommet ut enda, men han kommer nå på torsdag. Og det er søndag, det er bare 5 dager til den kommer ut, og jeg føler at det er på tide å starte med denne serien. Litt før, sånn at jeg er klar til å starte og spille kamper med en gang spillet kommer ut. Jeg skal ikke love dere en FIFA, altså en episode til i denne serien neste uke, på grunn av at jeg har problemer med å koble meg til nettet på PlayStation 4. Og jeg har forhåndsbestilt FIFA 16 på PlayStation 4 via PlayStation Network. Men jeg skal snakke med læreren min. På grunn av jeg går på folkehøyskole nå. Det snakket vi litt om en svein i forrige episode når vi spilte Minecraft. Jeg går på folkehøyskole nå, og det er veldig, veldig kjekt her nå. Jeg har hatt litt lite tid til å lage videoer. Nå skal jeg begynne å sette i gang og lage videoer igjen. Forhåpentligvis 2 videoer i uka er det jeg kommer til å satse på nå når jeg går på folkehøyskole. Så vi får se hvordan det går. Det har vært litt hektisk nå i begynnelsen, derfor har det vært lite videoer fra min side, og det vil jeg bare si sorry for, men altså, sånn er livet, du vet aldri hva det er som dukker opp, og sånn er det, dessverre, og det er en ting jeg må bare leve med at jeg ikke kan lage fullt ut med videoer, noe som er, det hadde vært drømmen å bare sitte og lage videoer hver bid i dag, men Det er sånn jeg ikke klarer å få til, dessverre. Men uansett, jeg går på folkehøyskole nå. Det er veldig kjekt, og vel, jeg kan allerede om ikke neste uke, men uke etter der igjen, så kan det hende det ikke blir 2 videoer i uka på grunn av det høstferie. Og så er det en uke der jeg kan få til å legge ut i hvert fall 2 videoer i uka. Og så skal jeg reise til Japan i 8 dager og bli dermed da opptatt i Tokyo. Men jeg skal se hva jeg får til. Jeg skal prøve å gjøre alt jeg kan med å sørge for at dere får i hvert fall 2 videoer fra min side. Og så klart vi skal så klart håpe å få så mye felles videoer som mulig. Uansett, tilbake til denne serien nå da. Nå begynner jeg å prate med vekk her nå. Først og fremst, jeg har ikke lov å kjøpe FIFA Points, så dette her nå er mer eller mindre det jeg får starte med. Jeg er veldig glad jeg har en Flamini, at jeg skal bare gjøre sånn. Fordi en Flamini og en Lambert får jo så klart chemistry med hverandre. Yes. Så dette er rett og slett mer eller mindre det jeg har. Jeg har et par andre spillere, hvis vi bare... Her har jeg også et par spillere jeg ikke har puttet inn enda. Vent litt, vi må bare vente til det er ferdig å loade her nå. Dette er så klart EA. Jeg har en Stones, som jeg skal så klart bytte inn. Jeg kjøpte en Anders Lindegård. Jeg fikk 500 coins, og jeg kjøpte en Anders Lindegård på grunn av at Lindegård er min favorittkeeper. Så klart. Det er jo ganske obvious hvorfor han er min favorittkeeper. Jeg også har fått et par andre i 2 gratispakker jeg fikk for å spille FIFA i fjor. Jeg er også en annen engelsk spiss, og jeg skal så klart prøve å sette opp et best mulig lag.
til å starte med når jeg skal begynne å spille online. Men det kommer jeg til å sette opp på PlayStation. Dere kommer til å få se det laget i andre episoder av denne serien. Grunnen til andre episoder er på grunn av at i denne episoden skal vi snakke litt om reglene, og jeg skal så klart sette meg opp et mål. Så klart målet er å vinne Division 1-titelen online. Men med forhold til den forrige Ultimate Team-tingen jeg hadde, da hadde jeg sånn, for hver sesong jeg vant, så fikk jeg lov å spille en cup. Her blir det litt annerledes, på grunn av for hver divisjonstittel jeg vinner, så får jeg ikke bare spille en cup, men jeg får spille et draft mode, som er den nye tingen i FIFA 16. Yes, jeg skal spille draft for hver divisjonstittel jeg vinner. Så klart det koster litt FIFA points, og jeg kommer til å bruke FIFA points til å melde meg på draft. Det er den eneste gangen jeg får lov å bruke FIFA points, er å melde meg inn i draft mode. Draft er faktisk en av de mest stiligste og mest gode ideene jeg tror EA har faktisk kommet med. Jeg skal ikke lage til en draft squad nå, jeg skal lage til mål squad er det jeg skal, ok. Jeg må ha dobbelt av på grunn av EA har så klart ikke å. Målskvadden, det er rett og slett en skvad vi skal også sette opp nå, og det er en skvad jeg skal prøve å bygge, og ha som målsetning å bygge da. Og dette blir den første målskvadden, på grunn av jeg kan vinne ting ut av så klart turneringer og sånt, eller footdraft som jeg får lov å spille. Jeg får også bare lov å spille single player footdraft en gang per vanskelighetsgrad, så det vil si hvis du spiller footdraft på profesjonell, så kan jeg kun spille profesjonell en gang. Og når jeg er ferdig med det, så kan jeg ikke spille det mer. Det vil da si, jeg tror det er 5 eller 7 vanskelighetsgrader på single player. Så hvis jeg da spiller dem først, så kan jeg ikke spille mer single player, da må jeg spille multiplayer. Og jeg har heller ikke lov å spille en single player draft 2 ganger per rad, så jeg er nødt til å bytte mellom. Det vil si, hvis jeg vinner divisjon 10-titelen, så skal jeg spille single player, divisjon 9-titelen, så er det multiplayer, så går det sånn litt samt frem og tilbake, sånn så det blir variasjon. For det er en ting jeg vil ha med footdraft, er variasjon. Så da er det store spørsmålet, hva type lag er det jeg har lyst til å lage? Jeg kommer til å putte ut en av mine favorittformasjoner, det er 4-3-3-4, og det kommer til å være, dette er den første squaden jeg kommer til å prøve å gå etter. Og det kommer til å være en, hva liga er det jeg kommer til å prøve å få tak i først? Og jeg skal ikke gå etter en av de store ligaene nå. Jeg kommer faktisk til å prøve å lage et liga-norsk-lag først og fremst. Grunnen til det er på grunn av det er litt billigere, og det er en god del gode spillere og sånt. Og her kan du faktisk se, her er det en god del gode spillere. Jeg kommer til å gå for en Julio César i mål i det første laget jeg skal lage. Grunnen til at jeg lager et sant lag her nå er på grunn av, for da vet jeg hva spillere som kan kanskje være god til å puttes inn i et lag. Sånn som hvis jeg for eksempel får spillere i en pakke, eller får spillere som jeg selger, så kan jeg for eksempel kjøpe en Julio César, fordi da vet jeg at det er en spiller som passer inn i et lag jeg allerede har laget. Og det er alltid godt å ha et mål som ser dette her nå, og lage seg en concept squad der man faktisk vet hva det er man har lyst til å gå etter. Martins Indy, veldig god spiller. Han har vel, jeg tror han var 77-76 eller noe sånt i forrige. Han har fått en god oppgradering, så det finnes en god spiller å gå etter. Jeg skal også gå etter han Maicon, som også har fått en oppgradering. Veldig, veldig fint lag så langt da. Grunnen til at jeg også går for denne formasjonen er på grunn av dette er en av mine favorittformasjoner med de forrige FIFA-ene da. Og ja, jeg liker å lage lag, og definitivt grunnen til at jeg lager dette her nå er på grunn av lag som dette her nå er kjempebillig. Vi skal ha en Pereira. Pereira er en veldig, han kommer til å være veldig billig, men en veldig god høyreback.
Og det bokstavlig talt, dette laget kommer til å være veldig billig, men også veldig bra i forhold til starten av FIFA. Og det er akkurat det jeg har lyst til å få til nå, er å få inn spillere som passer fint inn da til starten av FIFA. Og så er det så klart, jeg kommer til å putte inn en Eliseu. Alltid vært en av mine favoritt venstrebacker i FIFA. Grunnen til det er på grunn av at han er veldig overall veldig god, og så er han veldig, veldig billig, som gjør han perfekt inn i dette laget. Så skal vi se, så er det to sentrale midtbanespillere som jeg skal putte inn. Come on, skal vi se, først og fremst, det er en god del spillere. Aqualani, meget god skyting, passning, veldig dominerende passningsspiller. Det samme er en Adrien Silva. Jeg kommer faktisk til å gå for Adrien Silva, mest på grunn av han er bedre i forsvar, litt bedre dribling, litt bedre skyting, og en dårligere på passning. Pace tenker jeg ikke så mye på grunn av det sentralt på banen, men så er han også et level høyere, og så er han portugisisk, så gir litt ekstra lengt til en Eliseu, så det passer da meget fint inn. På den andre siden, så tror jeg kanskje jeg skal også gå for en litt lavere overall-spiller, på grunn av jeg har lyst til å ha en Evandro. Evandro, veldig, veldig god skyting, passning. Han var en veldig god sølvspiller i fjor. Han er blitt oppgradert til gull, og vil dermed da være ekstra billig, så derfor går vi for han. Som en sentral offensiv midtbanespiller, og dette er jo så klart en av de viktigste posisjonene i laget, på grunn av denne spilleren skal både være der på langskudd, og han skal også være der til oppbyggingen. Og det er en god del gode spillere. Vi har en Anderson Talisca, meget solid spiller, kjempeskyting, veldig god passning for totalen henne, og han er egentlig siden overall kanskje en av de beste sentrale offensive spillere å starte med, og det er akkurat han vi skal gå for på grunn av. Han er ikke så høy rated, men han har meget gode stats for total, og jeg tror faktisk han kan bli en veldig god spiller å få inn i dette laget. Passer fint inn, vil jeg si da. Så har vi så klart høyre ving. Og så klart, dette er den portugisiske ligaen. I fjor så var den portugisiske ligaen kjempegod på vinger og sånt. I år har det blitt litt dårligere på grunn av at Quaresma Nani er forsvunnet til den tyrkiske ligaen. Jeg kunne jo nesten laget tyrkisk lag i stedet for, men jeg tror kanskje det kan være mitt andre lag jeg kan lage. Men jeg vil rett og slett lage et portugisisk lag på grunn av portugisiske lag er en av de beste, og jeg vil ha en Salvio inn i dette laget. Grunnen til en Salvio, jeg vet ikke, han er en av de spillerne jeg synes er veldig god å ha som en startspiller i et lag. Han har god fart, god skyting, god passning og alt sånt der nå. Han passer perfekt inn i et startlag, vil jeg si. Og han er også argentinsk nok, som også kan være en spiller som passer fint inn i andre lag. Ettersom det er veldig mange gode argentinske fotballspillere i verden. På venstre sida vil jeg gå for en landsmann, og han spiller også for samme lag, en Gaitan, som kommer til å være den høyeste rated spilleren på dette laget. Denne spilleren her nå er fantastisk, vil jeg si. Jeg likte han veldig godt på forrige FIFA, og jeg kommer til, forhåpentligvis vil jeg like han godt på dette FIFA også. Kjempepassning, og altså han her nå en kjempe venstre midtbanespiller, kan også komme seg inn og score et par mål. Og så spiss vil jeg så klart ha en av en av de beste spissene i den portugisiske ligaen i fjor. Og det er han Jonas. Altså eneste spissen som slo han i fjor, det var han Jackson Martinez, som nå spiller i liga BBVA. Så dette her nå er det laget jeg kommer til å prøve å gå etter først. Gjerne si hva dere synes om dette her nå-laget. Jeg vil faktisk si jeg liker dette her nå veldig godt. Det er ikke et så høyt rated-lag, kommer ikke til å koste så mye penger. Og det er sånne coins jeg kan fort komme opp i, spesielt etter å vinne første, hvis jeg vinner divisjon 10.
Og sant, og så spiller en foot draft, så har jeg kanskje nok til hele dette laget, og det passer da veldig fint med å fortsette dermed da min karrieremodus. Uansett, dette har vært første episode med Flammen mot toppen, og da blir neste episode kanskje på fredag neste uke. Jeg sier kanskje på grunn av jeg skal fly opp igjen til Ålesund på fredag, og jeg vet ikke om jeg får fiksa nettet på PlayStation til da. Vi får bare vente og se, men uansett, hvis du klikker denne videoen, trykk gjerne like på videoen, abonner på kanalen hvis du har lyst til å gjøre det og har ikke gjort det enda, og så snakkes vi der med deg til neste gang. Til da, Epic Fire! Over og ut! Ha det!